Hei sammen, det er meg, Janni. Ok, så nå filmer Henning for meg. Jeg skal i hvert fall på hytten til Maren, Maren Heimdal, og så skal jeg sove der, og så, ja, hvile. Hæ? Oi, filmer du meg nå? Du må ikke filme meg så avslører hemmelighetene mine. At du vant penger på gambling. Rejected! Theodor, skjerp deg! Ser du veien der borte? Der det er masse biler, går der. Ser du den? Der ser du den. For sideløp. Dette er ved sideløp. Ok, så nå er vi nede ved sjøen. Maren skal hente oss i bauten hennes. Baut. Baut! Og vi kan se at Maren er der borte med båten. Du kan ikke, jeg kan. Jeg har dårlig syn. Kan hun se meg nå? Ja, for hun har ikke like dårlig syn som deg. Du er søtt. Kjører du baut? Så kjekk. Ja, men Theo! Nei! Jeg vet ikke om dette var smart eller ikke, for nå er jeg klissvåg. Så liksom når vi kom ned med båten, så bare ser vi dronen til Jonathan og han som stalker oss. Jonathan stengte Theodor ute, så jeg bare går inn. Dagens outfit er en chest t-skjorte og en genser under. Og der er dine voksen til meg bort. Hallo! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit! Du må ikke lukke igjen. Vi er alle sammen når vi er i gruppe. Og alle sammen er vloggere. Så dette er kjempe. Yay! I'm walking on sunshine! Ok, så det begynte å regne, og jeg er livredd på kameraet mitt, men det går fint. Du er enda finere. Du kan ikke se meg i fanget. Jo, jeg kan se kjempegodt. Du kan se til deg og finne meg. Hei, jeg heter Julian. Ja. Så, Julian bader. Yubasa. Yubasa er det han heter på Spotify. Ansiktet. Ja, ansiktet. Ja, kan ikke du si våt ansiktet? Jo, du var våt. Så var våt ansiktet. I hvert fall, vi var sånn, nesten de eneste som ikke ga det bra. Så vi kommer ikke til å bli besviken, og vi skal alle andre. Så, nå skal vi spise mat. Er dere hype på mat? Ja! Jeg har seriøst vondt i halsen etter å skreke så mye. Same! Se da, jeg er på date med Jonas, han. Bra! Jeg er på date med salsa. Ah, jeg har ikke salsa, nei. Mamma, kan jeg få et takk? Kan jeg få over? Skal jeg snakke? Nei. Skal jeg bare... Just do it. Hele. Ok, så vi har et problem med at folk sverger, de hører lyder. Det kan hende, jeg spørte det selv. Jeg hørte det igjen, jeg har ikke hørt det. Julian, du fiker meg jævlig mye. Det er uten tilsatt sukker. Ok, så greien er at vi tror vi hører lyder. Hvorfor er det vått på gulvet? Ok, folkens, jeg fant denne lommelykten. Og så skal jeg ta disse kroksene her, og så skal jeg ut på eventyr. Hei, Jari! Det var vått da. Jeg kan ikke gå der. Det er alt for vått da. Abort mission. Jeg kan spionere på dem for det om, liksom. Går det fint, Maren? Ah! Skal det bra? Jeg glemte skulle fant det svart.
Så nå spiser vi frokost. Hva spiser du, Emilie? Jeg spiser ikke baconost. Jeg spiser skivet ost med bacon. Smakte det baconost? Ja. Nei, det smakte skivet ost med bacon. Åh, ok. For hvis man drikker den full sånn som det her, bare shotter den liksom. Uten å liksom blande den med vann. Da tar han opp all væsken som vi har i kroppen. Nei! Ha! Ja, det er hvor jeg skulle ha lett det. Jeg vet ikke om du sa det til meg! Det er ikke noe sånn dødsmaks, jeg vet ikke om det er hyggelig. Han dør ikke. Ok, Jenny er en jævla weirdo. Hun spiser skinke. Tusen takk for meg, mamma! Men tror ikke det. Nå har det vært en bra helg, Jenny. Ja, nå skal vi dra. Jeg skal hjem igjen til Os. Jeg skal sykle i 10 minutter til hjemme. Er du lei deg for at vi drar hjem nå, Jonathan? Åh, men vi ser hverandre i morgen, du vet det, sant? Ja, det går fint, det går fint, det går fint, gutten min, det går fint. Nei! Men nå må vi liksom gå en sti for å komme oss til busstopp og alt det greiene. Da kommer vansene mine til å bli klissvåte. Men det har vært en kjempefin helg med de andre flotte folkene som... Jeg er de flotte folkene. Jeg er tråkket i søle. Ha det, folket! Så vi er nødt til å vente her. Hvor lenge? 1,5 timer. 1,5 timer? 1,5 timer. Her er da skoene mine, som jeg er nødt til å vaske når jeg kommer hjem. Så vi slapp å vente i sånn der 1,5 timer, men vi måtte vente sånn 3 kvarter. Og nå regner det. Si ha det bra! Nei.